Velkommen til øvelse 38 her på Sinnsyns mentale treningsstudio. Jeg skal snakke om fortolkningsstil. I sitt kanskje mest kjente eksperiment ga Martin Seligman, psykologen bak positiv psykologi, elektriske støt til hunder. Noen av disse hundene hadde evnen til å sette en stopper for støtene ved å trykke på en knapp med nesa, mens andre ikke kunne stoppe sjokkene uansett hva de gjorde. Det som fascinerte Seligman var at hundene som ikke kunne endre skjebnen sin i dette eksperimentet, senere unnlot å gjøre noe med situasjonen sin når de faktisk hadde muligheten. I en ubehagelig situasjon så ville disse hundene bare ligge der, tilsynelatende kapitulert og overmanna, selv om de faktisk kunne kommet seg unna med forholdsvis enkle grep. Det vil si at hundene faktisk var i en situasjon hvor de kunne hoppe over en liten hindring for å komme seg unna de elektriske sjokkene, men de som hadde lært at de var hjelpeløse, de ble bare liggende og tok imot støtene, og var da ganske passive og tok rett og slett ikke den muligheten de hadde til å stikke av. Hundene ble da altså passive, de resignerte, og de inntok en holdning til livet hvor de anså seg selv som maktesløse. De hadde mistet troen på egne evner til å påvirke en vanskelig situasjon, og de reagerte med å gi opp. Dette gjelder til en viss grad også mennesker, og det er nettopp en slik mentalitet som ligger til grunn for både angst og depresjon, ifølge Martin Seligman.